Hej. Det ser fortsatt ikke bra ut. Det er kritisk, men vi jobber med saken. Jeg håper. Nå har jeg drukket kaffen min, og jeg roer nervene litt. Ikke så veldig. Hvis helikopteret vil komme, så blir den å komme over fjellet der. Det har seg sånn sjokolade. Det er ikke til å redde. Det ser dårlig ut. Og du har tenkt å gi opp. Vår eneste sjanse nå er hvis helikopteret kommer og jekker opp fjellet. Kopierte. Det ligger jo liksom inni der. Jeg må bare si at jeg synes veldig synd på Nora, men egentlig ikke. Men ja, gjort er gjort. Det kommer en flaskepost fra havet. Well, hello there. Ja, nå har vi da på nytt igjen gjort et nytt forsøk på å fiske. Ja, vi får ikke noe fisk. Vi har ikke mistet håp enda. Men den sjokoladen, det skal vi bare glemme, fordi den får vi ikke opp. Men gjerne kommer begravelsen. Kommer begravelsen. Søndag klokka 12 i kapellet på Bjørnfjell. Så ja. Ja. Vi skal nattefiske, og vi skal keeping you updated. Ja, vi holder dere oppdatert. Yes. Ja, nå er det i hvert fall begynt å bli litt kaldere ute, så vi har kledd på oss litt mer. Ja, vi er på fjellet. Her er det kald vind. Ja. Det er likevel kos. Så nå bare spiser vi litt mer marshmallows. Aldri nok. Ja. Men det som er så fint, det er at teltet vårt står her, og så rett at med teltet vårt, så har vi en liten sånn her, så vi kan sitte her. Nå skal vi sitte og fiske. Snakker du til noen her? Hæ? Snakker du til noen her? Jeg snakker til kamera. Ah! Så her bruker vi da å sitte og tilbringe ganske mye tid med vannet. Så det er veldig koselig. Ja, nå får jeg tenke på å fiske. Ok, jeg og Nora, vi gir oss ikke med fiskinga. Skal vi bort hit? Ja. Nå klarte Nora for tredje gang i dag å miste sluken. Så vi skal prøve litt til. Det håper ganske fisk her, så vi gir ikke opp. Vi gjør ikke det. Ja, jeg tror det blir godt å sove nå, fordi at nå har vi gjort ting i hele dag, så det blir godt å sove. I morgen så skal vi på tur. Det er jo det vi vet, tror jeg. Vi har ikke lagt noen planer igjen da, bortsett. Skal prøve å fiske. Skal prøve å fiske. Får vi se hvordan det går. Ja. Mange kroker vi røkker i dag? Vi røkker tre kroker. Tre kroker. Tre kroker. Ikke bra. Eller, det var meg. Ja, det var Nora. Ja. Og vi mister sjokolade. Og vi mister sjokoladen. Og Rani datt i vannet. Så det har skjedd litt hvert i dag, men det har vært veldig gøy. God natt! God natt! Da har vi nettopp våkna. Eller holdt på varme vann til grøten vår. Ja, jeg sitter hos Sara. Hun har mistet, hva det heter? Kameralinsa. Nå sitter hun og venter på at den skal flyte bort. Fikk du tak i den? Ja! Ja! Sånn, nå. Det er da frokosten klar, det er havregrøt. Kameraen som min, den bare sa hei og god natt, og så bare hoppet den ut i her. Fløyten bort igjen da. Dit. Det hopper fisk her hele tiden, men så snart vi kaster stangen ut i, da de mobber oss bare. Nå har vi ventet på sola i sikkert et helt døgn snart. Men nå er den endelig kommet, og det ser ut som den kommer til å bli her i stund, for nå er det blitt blå himmel og sånn. Hva synes jeg er så bra?
nå skal Nora gå en tur opp gjennom der, og oppdatere dere når vi kommer tilbake. Ja, nu har vi egentlig bare kommet tilbake fra den turen vår. Det var skygge der vi egentlig skulle gå, så vi måtte gå en litt annen vei, men det var veldig fint. Og da vi måtte gå tilbake, så måtte vi gå over elva. Fint. Og bada, fordi at Koran ikke torde å gå over. Nu har vi endelig fått bål, så ikke nødvendelig, nei. I hvert fall, nå skal vi grille pølse. Og Horani, hun har spist opp marshmallowsene våre, så vi får ikke lage smås i kveld. Vi koser oss likevel, vi har kjeks. Ja, vi har kjeks, og så har vi iste. Ja, ikke sjokolade heller. Sjokolade mister vi jo ikke, så... So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. Abort. It's just what I do when I say. Try not to hold me down, feel alive. When I see your face, it's not a thing that I won't change. Cirka 9. Nå skal vi egentlig bare begynne å pakke sammen litt av tingene våre, så vi slipper å gjøre det i morgen. For i morgen skal vi dra. Ja, da klarte Nora å miste kjelen oppi vannet. Den sto her på den, og så bare, ja. Vi har hatt nok uflaks på den turen her, vil jeg si. Så nå prøver vi å fiske den i land. Ja. Går det fint? Ja. Ja. Hei! Fortell hva du gjør. Jeg brant håret på primusen. Hvor brant håret på primusen? Går det annerledes? Jeg har sagt til henne sikkert 5 ganger mens jeg lukker her, ikke brenn håret. Og det første du klarer å gjøre er å brenne håret. Nei. Nei. Tror det eller ei, så mistet Nora primusen i vannet. Ja. Der ligger den. Den opp, det er jo ikke vinduet. Nei, ikke. Jeg blir nesten litt flau her. Det er kjempefint her i dag også. Det er sånn solen i gang, så det er sånn rosa himmel og... Du synes det kommer kjerring med en stokkel da. Ja. Herregud. Jeg har faktisk brukt så mye myggspray. Jeg og Nora, at... Jeg er snart forgiftet, den der myggsprayen. Det er ekstremt ekkelt å få inn, altså. Så, ja. Ja, nå er klokka
nærmere 11, så vi skal snart gå og legge oss. Og så skal vi stå opp i morgen, pakke samme tingene, spise frokost. Og så skal vi gå herfra til togstasjonen, og det tar sikkert 2 timer. Og så skal vi ta et tog som går 5 over 5. Så da er vi i Narvik, sikkert sånn 5:45 eller noe. Så, yes. Vi kommer til å pakke ganske mye av sakene våre nå i kveld, for da slipper vi gjøre det i morgen, så får vi bedre tid. Så, ja. Så får vi egentlig bare rydde sammen sekken, og sånn, så teltet tar vi i morgen da. Nå er klokka 11:50. Og vi skal vel gå og legge oss snart. Vi begynner å bli litt trøtt. Så jeg kan ha en liten house tour inni teltet, eller telt-tour. Jeg er så stolt, det er så fint her inne. Look at this, people. Se hvor fint. Nå er lyset skikkelig rødt, men det er veldig rødt her inne. Norsitt. Så det så jeg, det så Nora, og så sover Rani her ute da. Så, ja. Nå er klokka cirka 1, og nå skal vi egentlig bare begynne å pakke sammen, alt sammen, pakke sekken, og så skal vi gå hjemover, eller til toppen. People move around chasing the stars and search for who we are. Togstasjon. Og det er sånn 2,5 timer til tog i går. Vi vet ikke helt hva vi skal gjøre, eller om vi skal vente, eller om vi skal ringe foreldrene. Sitt på et Svalberg etter trimtur til Framneslia! Ja! Nå har vi funnet ut at det er ikke noe mulighet for at vi skal komme oss hjem tidligere, så vi er nødt til å vente til toget. Og toget kommer om... Toget kommer om... 2 timer. 5. Ja, 2 timer. Så vi får egentlig bare vente her, men det ser bra. Vi har funnet stikkontakt, så vi får lade telefonen. Ja. Og jeg har billettene på telefonen, så det er viktig at vi har strøm da, ellers så sliter vi jo litt. Så nå skal vi egentlig bare lade og kose oss maks her inne. 2 timer. Med. Dritkos. Så får vi se hva som skjer. Yes. Er det 20 minutter til toget kommer? Det føles som vi har suttet her i noen 5 timer nå. Nora er litt trøtt bare. Vi får holde ut de siste 20 minutterne. Ja, nå har det begynt å regne ute. Digg. Hva skal vi gjøre med matposen? Jeg spiser litt på toget. Ja. Hva synes du om turen? Jævlig bra. Hva synes du om turen? Nei vel. Velg å ikke svare meg. Ja. Jeg synes det her har vært en meget bra tur, Nora. Hva synes du? Ja, flott. Kjempebra. Vi skal tilbake hit til neste sommer.
Det har vi bestemt allerede. Så ja, nu bringer bare mamma var kanelsnurra. Åh, nå. Så ja. Hvor drømme. 10 minutter til toget kommer. Dritvær. Ja, vi har litt polarbrød igjen fra turen, så vi skal spise nå. Vi trenger mat. Det var bra det. Ja. Nå hørte vi toget ute. Så nå er det vel her. Hvert øye.